God kveld og velkommen til direkte sendt debatt fra Studio 4 her i TV Norge. Over hele landet, men mest i byene, blir det hvert eneste år ødelagt for 100 millioner kroner av en gjeng barn og ungdom som sprayer ned både privat og offentlig eiendom. Tagging blir det kallet når ungdom med spraybokser er ute på herverkstokt. Etter det vi får opplyst, er det stort sett skilsmissebarn og barn og ungdom med dårlige foreldre som står bak. Før vi setter i gang debatten, la oss i et minutt se hva herverket går ut på. Det er i ly av mørket de slår til, taggerne. Bare i Oslo beløper skadeverket seg til over 60 millioner kroner per år. Selv hevder de at tagging er kultur. Herverket eller svineriet kjenner ingen grenser. Totalt blottet for ansvarsfølelse og respekt for andres eiendommer, slår organiserte ungdomsbander til. Dette er Ruseløkka skole i Oslo. Skolen bruker hvert år flere hundre tusen kroner på reparasjoner etter at pøbel har vært på besøk. Uranienborg skole det samme. Før vinterferien i år var skolen nymalt. Slik så det ut etter ferien. Oslos sporveier er av dem som er hardest rammet. Holdeplasser langs T-banen er noen av de mest populære stedene for tagging. Svineriet, som er i ferd med å bli et alvorlig samfunnsproblem. Ja, slik kan det altså se ut. Men du, Anders Slottsveen, du forsvarer dette. Ja, jeg ville mye heller ha 100 taggere enn en av denne her mafiøse utelivsgenerasjonen i Oslo. Jeg ville heller ha 10 taggere i Oslo enn Lønnum og Tetzschner. Poenget er at det, vi lager en perspektivforskyving som er helt håpløs, helt motbydelig. Vi lager ungdom, og kanskje en spesiell gruppe ungdom, som driver med noe som ingen liker, i hvert fall ikke voksne, i hvert fall ikke jeg. Jeg liker ikke tagging. Men vi lager de til en gode fiende, og så kan vi sitte der og juble over Samaranch og Gerhard Heiberg, og så sperrer vi inn 16-åringer. Det er situasjonen i Norge 1994. Jo, men vi må vel juble over Samaranch og Heiberg, som virkelig har lagt i stand 14 fantastiske dager for nordmenn flest. Og ødelagt det fine skiterrenget som jeg gikk i på Lillehammer i gamle dager. Verre enn tagging. Kanskje jeg tagger det? Tetzschner, her hører du... Slottsveen har foretrekket taggere framfor deg og Lønnum og politikerne i Oslo. Ja, våre personer er vel kanskje ikke så viktige. Det er litt oppsiktsvekkende at fordi man da er motstander av noe, så går man altså god for noe som i virkeligheten er kriminalitet. Noe som er skadeverk, både mot offentlig og privat eiendom. Noe som er tilsvinning av det som er fellesrommene i en by. For eksempel plasser, gater og bygninger. Og vi vil ikke ha det. Og jeg tror nok vi da som... er tiltrodd en andel av styringen av byen. Vi er på rett vei når vi da nå, i hvert fall for vårt partiets vedkommende, umiddelbart kommer til å lansere handlingsplaner mot dette, fordi dette er et forfallstegn, og dette kan et sivilisert samfunn ikke være bekjent. Slik vil vi bare ikke ha det, og vi kommer til å iverksette alle praktiske virkemidler for å få dette drevet tilbake. Tetzschner, når dere skal lansere handlingsplan, hvorfor gjør dere det nå og ikke tidligere? Vi har vært opptatt av både herverk, og vi har hatt herverkskampanjer også tidligere i Oslo kommune. Også i den tid som skriver seg fra forrige periode. Og vi hadde positive erfaringer med det, men de siste årene så har dette fenomenet vokst. Det har blitt verre, og det ser ut som det har kommet ut av kontroll. Vi har også hatt en politisk ledelse som kanskje har trodd at det bare har vært ressursspørsmål og det å bevilge mer penger til fritidssektoren uten at man har nådd frem på den måten. Og det er derfor vi nå ser at dette problemet vokser, og derfor må, tror jeg, de fleste partiene gå i seg selv og formulere svar på dette problemet. Men du svarer jo ikke på det som er det alvorlige, nemlig hvorvidt det her er en form for avledningsaffære for større synder. Raymond Johansen, du kommer jo fra... et arbeiderfundert parti. Hva er ditt syn? Er det riktig, så Slottsveen sier, at egentlig opplever vi en fordreining? Ja, altså, det har jo prøvd en stund nå for tid dette her, men dette er herverk, og det Oslo kommune nå gjør,
er å sette inn en sterk offensiv og samordne kreftene sine for å gjøre noe mer. Som det var sagt på det programmet her nå, så er det bare i Oslo-området oppimot 80-90 millioner som dette koster hvert eneste år. Og med samordning så mener jeg vi har hatt møte mot Miljøverndepartementet, vurdere å forby salg av spraymaling. Vi har en egen antigraffiti-enhet i Sporveien, og vi nå lærer opp alle vaktmestrene på skolene til å ha en nøyaktig kartlegging og arbeide sammen med politiet. Og i tillegg til det så har vi hatt møte med Oslo Omegn bensinforhandlere for å mulig montere monter inne i bensinstasjoner, sånn at det ikke er så lett. For faktum er at 80-90% av denne spraymalingen blir faktisk stjålet fra bensinforhandlere. Så vi vil ha en offensiv for å gjøre noe mer. Dette har jo også vært oppe i Stortinget i dag i spørjetimen, der justisminister Grete Faremo sa at hun vil vurdere å øke erstatningsansvaret for foreldrene til de som står bak dette. Vil du støtte at foreldrene skal ta samtlige kostnader med å rydde opp? Ja, vi kan ikke se bort fra å sette i verk drastiske tiltak for å gjøre noe. Når vi vil gjøre en del på forebyggende siden, sette inn skoleverket her, samarbeide med fritidsklubber og samarbeide med politiet på spaning og for å få tak i de. For det er ikke mange som står bak det. Men vil ikke samarbeide med foreldrene våre det mest effektive da? Men med skolen så mener vi også foreldre. Foreldre er jo trukket med i en del av den aktiviteten som driver rundt på skolene. Men vi vil ha en sterk offensiv og en samordnet opptreden. Ja, og virkemidlene må samordnes fra kommunens side. Reimann Johansen, ja, vent litt øyeblikk nå, Ståle. Men Reimann Johansen, det var jo noen som het dynamitt i borehullene. Det var jo også herverk. Er liksom det estetiske blitt avgjørende nå? Er partiet helt avideologisert? Skjønner man ikke at det kan ligge tenkning bak det? Det kan godt hende det ligger tenkning bak det. Hva er forskjell på Høyre, Arbeiderpartiet og Fremskrittspartiet? Her er jo røkkel i denne saken her da. Ja, jeg representerer SV, og vi kan si det sånn at alt som tegnes på en annen manns eiendom, eller mot eiendomsbesitterens vilje, betrakter vi som herverk. Tenk på bilen din, om du har bil, det aner jeg ikke. Og du har ikke sertifikat. Ja, eller du bor i et hus, og du har et ønske om å ha den fargen på huset, og noen kommer og endrer den fargen mot den viljen du har der, så er du ganske på ville veier om du ikke karakteriserer det som herverk. Da er du på ville veier. Jo, men det er ikke noe spørsmål om å skjønne hvorfor de gutta og jentene driver med det? Jeg synes det får bli spørsmål nummer to. Også det første nå er å gjøre noe med det. Det er en samfunnsgave. Vi bruker oppimot 100 millioner på det. Jeg er helt sikker på at vi kunne brukt de penger langt bedre hvis spørsmålet er å sette disse inn i en annen aktivitet i samfunnet. Kunne vi ikke spørre André Eriksen da? Du er jo tagger og du har mot til å møte her. Vi hørte da vi så videoen at dere ble kalt pøbel, og at dere kommer fra alle taggere, kommer det jo, det er jo skilsmissebarn, dere har dårlige foreldre, er det sånn det er? Nei. Eller er det noe vi sier om dere, vi voksne? Ja, det er i hvert fall ikke sant. Det er alt slags ungdom. Jo, men foreldre, da får lov å snakke ut nå da. Han sier det ikke sant det vi sier, men foreldrene som lar små barn gå ut 2, 3, 4 tider om natta, det kan jo ikke være gode foreldre som lar barna sine gå på selvstyr. De fleste foreldre vet ikke at barna deres går ute klokka 4 og 3 om natten. Nei, men da har du jo ikke kontroll over barna, da er det jo ikke gode foreldre. Hvis du hadde hatt barn nå, og du lå og sov, og barna dine hadde snikket seg ut klokka 3 om natten mens du lå og sov, så hadde ikke du visst det. Da skulle du ikke fått komme inn igjen. Ja, men du hadde ikke visst det. Vær så god, fortsett. La gutten få lov å... Fortsett, du. Bare fortell hvorfor. Hvorfor vi tagger? Ja. Eller de som tagger. For det første så er jeg en graffiti-artist, jeg er ikke en tagger. Det som er saken er at... Det begynte med at vi lagde store, pene farge, store graffiti. Det lagde vi på alle mulige steder, og de fleste syntes det var fint. De fleste syntes det var kunst. Så var det noen som bestemte seg for at det var ikke kunst allikevel, så de begynte å male det vekk. Og det syntes ikke noen at det var noe sånn særlig ålreit, så... Da begynte folk å tagge. Begynte med sånn, for at de ikke skal få råd til å fjerne lenger, og at de da kan lage store graffiti igjen. Altså kunst. Betyr det at hvis dere fikk lov å lave de store graffitene, og det ikke blir fjernet, så vil dere ikke tagge? Ja, det er nok noen som hadde fortsatt å tagge for det, men ja, det hjelper. Veldig mye. Du, når du kaller deg graffittartist, er det akkurat som når rengjøringshjelpen kaller seg gulvterapeut?
Er det egentlig tagging du driver med? Nei. Tagging, det er en helt annen sak. Ja, det vi så her da, er det ditt verk eller er det ikke? Nei. Nei, og du, er du tagget? Det jeg skal si, det er at hvis alle som driver med graffiti driver med tagging, da, sånn som egentlig, men det er noen som er aktive tagger og noen som ikke er aktive tagger, sant? Det vil si at alle har sin signatur, da. En tagg er en signatur, sant? Og det du lager på veggen, det lager du som oppblåste bokstaver, sant? Du lager i forskjellige former. Men det han prøver å si er at før, sant, så lagde det, ble det mye mer fargerike graffiti, sant, i Oslo, her og der. Men så ble det at den begynte å tare bort, sant, på for eksempel Sporveien og Oslo, NSB og sånn, sant, på grå vegger som ikke var nødvendig å tare bort, sant, den bare tok det bort. Ja. Folk sier det er private eiendommer, men jeg ser jo grå vegger og grå broer som ingen eier, sant, så tar den bort det. Så blir det sant at vi må gjøre, sant, hvis ikke vi kan stå der, sant, så er det i Norge så er det veldig lite lovlige vegger, sant, det er jo ikke noen steder du kan gå og lage lovlig, det er 4-5 store lovlige vegger, sant, og der er kanskje det er 200 som driver med det, kan ikke alle ta den, sant, da må det bli ulovlig ut av det. Så hvis folk hadde klart å prioritere litt mer lovlige vegger her og der, sant, før. Har du signatur? Ja, jeg har en signatur. Og har du en signatur, André? Nei, det kjente ikke henne, for jeg har aldri sett i skolen her, men så klart. Det hvor er du opererer henne da, når du er ute og tagger? Jeg lager, så å si, lovlige klubber. Ok. Og så jeg får litt lovlige jobber her og der. Men så har jeg dratt til utlandet og driver litt her og der. Og, sånn. Ja, du har dratt til utlandet og lært det? Nei, er du gæren? Det er å prioritere litt lovlig her og der, og prioritere litt norske graffiti. Sånn. Så. Raymond, kan ikke disse gutta få noen store vegger av deg? Du er jo byråd. Ja, det er jo det de har hatt, og det er jo litt av problemet. Det er en del skoler som har stilt en del til rådighet, men vi ser at den legaliseringen har ført til en rekruttering til taggemiljø, som da har, for kanskje å øke spenningen, det får du spørre dem om, har gått løs på helt annen slags eiendom, som vi i dag må bruke mange, mange millioner i året på å fjerne. Og hadde det vært mulig å gjort den legale veien, kunne diskutere det. Men vi har fortidde og tilrettelagt det, og nå er problemet veldig økende. Men går ikke du imot legaliseringen? Nå har det har vært prøvd en del. Det har vært stilt, spør hva du gjør i dag. Ja. Jeg sier at det har vært stilt en del vegger til rådighet, og det har visst seg vært en mislykket politikk. Ja, din politikk i dag er at de ikke skal få noe. Det er riktig. Ja, vel? Jeg synes det opereres med så mange rare tall her. Det minner meg liksom litt om den her vesenstenske, med han der i pressen som var ute, og så jenta som var 4 år da han startet, og 8 år da han flyttet historien. Og disse tallene også, de slenges rundt. Sporveien har brukt alt fra 5 millioner til 100 millioner. Raymond Johansen startet sitt innlegg med 80 millioner, og avslutter med 60 millioner. Det var jo en skritt i riktig retning i hvert fall. Altså, dette her viser igjen. Man bare bløffer, fordi her er fienden så liten og forsvarsløs, at man kan bare slenge ut tall. Vi vil helt sikkert fra Sporveien her høre, for eksempel når de viser frem Sundsgårdens seter i Aftenposten, og sier dette har taggene gjort. Har noen sett en filtpenn med knivblad foran? Hvordan skjærer du opp stolseter med filter? Dere bløffer, dere lyger, fordi dere har en gode fiende som er en liten ungdomsmasse, og så driter dere i 30 milliarder som blir underslått i moms, blant annet av Tetsjnes og Lønnums venner og partifeller. Børge! Og da vet ikke disse byråkratkåte politikerne at det kan være mulighet at denne tagginga, det er et skrik om hjelp! Dere bare nedlegger ungdomsklubber! Og han Raymond Johansen, han må ikke komme her og si det, at han ønsker fritidsklubber. Han nedlegger den ene klubben etter den andre. Hva skjer? Det skjer bare at det blir mer tagging. Mer herver. Vent til du kommer på gata da, Berge. Katrine Senje, du har vært lærer i mange år og har sett deg lei på dette. Ja, jeg har jo det, og jeg har gått ut i dagspressen i et leserinnlegg og etterlyst foreldrene, for det jeg synes jeg har forsømt en del av oppdragelsen. De har glemt å lære ungene sine ansvar, og de har glemt å lære dem at vi har ansvar for felles eiendom. Men jeg blir jo litt sinnet når jeg hører tagger nummer to her, når jeg tenker på hvordan de har ødelagt dekorerte T-banestasjoner, som allerede er fint dekorert. Og til og med på Smestad, hvor småskolens barn har dekorert en sånn sementvegg. Fullstendig ødelagt.
Dollat, Bøler, Ulsrud, den ene etter den andre. Kan jeg få spørre taggerne om det? Hvorfor ødelegger dere vakker kunst? Hva svarer jeg? Jeg skal si deg en sak, det jeg prater ikke om. Før det ble noen maleri på sporeien i det hele tatt, før, så var det graffiti der. Mye før det var maleri fra andre folk. Men, vet du hva som skjedde med det? Det ble tatt bort, det ble malt over. For dette, sant, det er tagging, det ble ikke godtatt, det er herverk, sant? Det er samme om det er graffiti, om det er pen, det er herverk. Det er det du blir satt ut for nå, sant? Det står i avisen, samme om det er graffiti og svært og fargerikt, det er herverk. Sånn, det er tagging, graffiti, det er ikke noe, det er ikke lovlig kunstverk lenger, det er herverk, det. Samme, går du i statene, så er det kanskje litt kunst. Men så sier en annen sak, det er metallet som koster 100 millioner, eller hva du sier. Det er ikke det at det koster dere 100 millioner. Det er dere som bruker 100 millioner i året på det. Det er ingen som sier at det er dere som bruker 100 millioner i året på det. Sånn som sporen sier, det koster 20 millioner i året. Kanskje dere sier at det koster 20, og det kan vi bruke på en trikkbane eller noe. Hvorfor? Vi har jo folk på sporveien her, og det er jo riktig det. Hvis dere lot det stå, så har det ikke kostet dere 5 øre. Nei, men det er jo også spørsmål da, om folk vil reise med oss lenger, ikke sant? Vi merker jo at folk rømmer kollektivtrafikken og bruker mer bil på grunn av dette her. Det kan vel ha noe med rutetiden å gjøre det, vel? Ja, det har nok litt med dette å gjøre også. Men det koster oss i direkte kostnader 15 millioner kroner i året, og så er det 5 millioner til for forslitende alle lakker, så du må lakere og vogner oftere. Og vi hadde jo trodd til 93 at hvis vi tiet ihjel og var stille med det, så ville gjengen gi seg med rett hvert, men det viser jo at gutta her og deres kolleger er mye mer hardbarka enn det, så nå må vi ta det fatt for å få noe styr på det. Ta det i sporveien og tak i foreldrene? Altså, det er jo rettsapparatets jobb å gjøre det, men vi går gjerne i kontakt med foreldrene via rettsapparatet, og det har vi gjort en del. Ja, nå leste vi om en politimann som hadde kommet hjem med en gutt som var tatt for tagging, og han ble utskjelt av fartegutten der med spørsmål om han ikke hadde fornuftigere ting å ta seg til i tjeneste. Ja, og da stiller jeg spørsmål om den faren hadde gjort det samme hvis det var bilen hans eller garasjen hans eller huset hans var tagget ned. Det tror jeg ikke han hadde gjort. Det er det enkle kontrollspørsmålet. Men fordi at det er felleseiendommen, sporveien, kommunen, så kan man gi blaffen. Og det der er en holdning jeg ikke liker, altså. Men det er jo ikke bedre felleseiendom. Hæ? Det er jo ikke bedre felleseiendom som blir ødelagt. Nei, men den faren hadde vel tydeligvis det synet, da. Går jeg ut ifra. For jeg tror ikke han hadde reagert sånn hvis det var husene som var tagget ned. Men det er det Katrine Senje for lite Margrethe Munthe i skolen i dag, og... Nei, jeg tror ikke det. Jeg har ikke noe mot ungdomsopprør. Jeg tror det er bra med et ungdomsopprør. Det er en viss lovmessighet i det, men jeg synes at et opprør skal være konstruktivt. Det skal være for noe som er bra, eller mot noe som ikke er bra. Og dette her, det er for noe som ikke er bra, altså. Og med Katrine Senje, er det vi eldre som skal bestemme arten av de unges opprør, da? At de skal få lov å opprøre, men de skal gjøre det sånn som vi ønsker. Nei, det er ikke det det handler om. Du har jo brukket armen, altså, du har jo vært i skolen, jeg skjønner det. Det skjedde på ski, ikke skolen. Jeg har veldig godt forhold til de aller fleste elevene mine, det må jeg si. Skal vi voksne bestemme opprør? Er dette et opprør, eller er det ikke opprør? Ja, det må jo være det de vil, men det er så lite konstruktivt, det er så heselig, det er så grint. Men er det riktig å angripe de unge for det, eller er det andre som bør angripes? Nei, det er riktig å angripe foreldrene, for de har glemt å lære ungen sine ansvar. Og politikerne! Begge, hold nå kjeften på deg. Og skolene har ikke ansvar. Hvis du tror at skolen kan gjøre noe med tagging, da er du naiv. Tror du at en lærer har noen særlig posisjon i taggermiljøer? Nei, det tror jeg ikke. Nei, du kan jo si det kortere. Har lærere posisjon? Overhovedet ikke. Dere i skoleveiene har det vel enklere, for dere fastslår vel at det er mafia-virksomhet. Dere har ikke gjort det, så vidt jeg skjønner. Sagedal? Jo, vi mener graffiti er herverk satt i system. Jo, men du har brukt uttrykket at det er mafia-organisert. Det er organisert på samme måte. Ja, hvilken måte er det? Det finnes ukjente på toppen, det finnes personsøker i miljøet hvor man kaller opp hverandre, og hvor man ikke... Hør her, Oslo Sporvei mener ikke at alle med personsøker er medlemmer av mafia? Der er det lenger fremme enn jeg trodde. Nå har vi en ungdom bak der, en tagger muligens. Du har bedt det. Nei, jeg er ikke tagger, jeg er gammel graffitimaler. Du kan bli det. Ja, alle kaller seg graffitimaler, altså. Jeg er så å si ikke tagger. Jeg har trakt meg tilbake for flere år siden. Men tagging, det har en fundament bak hele konseptet. Det er et kultur, hiphop-kultur, med musikk, dans, kunst. Ja, tagging er innblandet det, men det er en del av kulturen. Hvis du virkelig mener at graffiti er en forbrytelse, da mener jeg at graffiti er verdens vakreste forbrytelse.
Er for graffiti forbrytelsen? Graffiti, jeg mener graffiti ikke er en forbrytelse. Det er en kunst for folket. Vanlig Ola Lundermann som sitter i en T-bane, slipper å se en grå vegg. Jo, men det var jo ikke mye kunst det vi viste innledningsvis her. Ja, det er heldigvis veldig mange folk som ikke kjenner konseptet med graffiti. Men du, det med musikk og dans og sånn, når dere har tatt det nye tinghuset i Oslo, før det er offisielt åpnet, det har vel ikke vært sånn med musikk og da og ballett? Det er sånn å si, man kaller det en hevn. Ja, det er en hevn, ja. Jeg har holdt på i siden 84 og malt graffiti. Brukt masse timer på å vise kunsten, en kunst, ungdomskunst, ulovlig ungdomskunst. Dagen etterpå så er han borte. Hvorfor? Skolen vil ikke ha det. Det er en prinsipp. Hva kan samfunnet gjøre for å endre situasjonen så dere unge ikke skal være ute for å ta hevn? At man ser litt mer positivt på en ungdomskultur. Jo, men det må jo være en ny ungdomskultur som alltid har vært der og alltid kommer til å være der. Hvis dere vil fjerne tagging, da kan dere be Ola Nordmann å slutte å gå på ski opp om søndager. Er dere interessert i å gå i dialog med myndighetene? Er dere interessert i det? Jeg er ikke tagger, så ikke se på meg. Nei, men altså, dere representerer jo taggerne, mange av dere som sitter her. Jeg kom hit for å forsvare hiphop-miljøet. Ja. Ikke for å forsvare noe. Ja, men hiphop-miljøet har jo forandret seg veldig til litt mer uheldig enn det innmeldingen. Det er veldig mange ungdommer som ikke har skjønt reglene, ja. Uheldigvis. Ja. Jeg skal bare ha et spørsmål til publikum hjemme, og det går jo på dette med foreldrene, det som også har vært oppe i Stortinget i dag. Og vårt publikumsspørsmål er som følger. Bør foreldrene til barn som driver med tagging betale hele kostnaden med å pusse opp etter herverket? Bør foreldrene til barn som driver med tagging, sånne skriblerier og tilgrising, betale hele kostnaden med å pusse opp etter herverket? Hvis du mener ja, så kan du ringe 820 49 410, 820 49 410, og mener du nei, 820 49 411, 820 49 411, hvis du mener nei. Staff. Knut Roger Andersen, du er den som har tatt opp dette i det lokale planen her i Oslo ved spørsmål i bystyret. Og hva var bakgrunnen for det? Følte du at det ble for mye? Ja, faktisk. Altså, i forskjellige sammenhenger over lengre tid så har jeg som vanlig borger av byen og for så vidt som bruker av kollektivtrafikken. Og fordi jeg jobber på en skole, sett at taggemiljøet har utviklet seg. Det er blitt styggere. Det har bidratt til å øke, og som politiker så har man altså et ansvar for det som skal være kommunens totale virksomhet. Det har økt kommunens utgifter i 1993 med 60 millioner kroner. Og jeg kan godt være med på å innrømme det at tagging er kanskje ikke det største problemet. Det er ikke den største kriminelle handlingen vi har i Oslo, men det er et problem. Det representerer 60 millioner kroner utgifter. Det representerer for svært mange mennesker, for svært mange butikker, lokaler, huseiere og så videre, et problem i den forstand at de får tagga ned sine omgivelser, og det er uholdbart. Og det er stygt, og det er derfor på den bakgrunnen at jeg tok opp dette i bystyret den 9. februar. Betyr det at det ikke er noe politisk parti, det er ikke SV, ikke Arbeiderpartiet, som aksepterer at det ligger noe opprør bak dette? Dere ser det kun som herverk. Vi har hatt i forskjellige generasjoner, forskjellige typer ungdomsopprør. Og hvis man ser på taggemiljøet i dag, det er et lite miljø. Det er all god grunn til å tro at det er en hard kjerne på 50, 60, 70 taggere. Jeg har definert det på linje med Sporveien som et mafiamiljø. Det er destruktivt, og det er et type ungdomsopprør som jeg ikke synes vi kan akseptere i forhold til det de konsekvenser å gi for vanlige folk. Men det at det er lite, er det relevant? Er det fordømmelsesverdig for de om de står frem og tør stå frem som enkeltindivider? Nei, det er ikke det jeg sier. At det ikke er mer ungdom sier at... Hva er ordet nå? Jeg sier at det som er poenget er at for mange mennesker, enten du setter deg på T-banen og klærene dine blir nedskyttet på grunn av tagging, at du har bil i gata, at du ikke kan ha bilen din i fred, at du går langs et butikkvindu eller på en T-banestasjon i Oslo, og ikke kan se noe som helst utover vanlig tagging, så er det et problem, og det er et problem som vi skal slippe å ha i en by, hvor vi tross alt er opptatt av at folk skal trives og ferdes og ha det behagelig på alle mulige måter. Men det som er tagger og driver med tagging, er ikke det redd for å bli banket skikkelig opp hvis det blir tatt ute på fersken? Tenker du ikke på at det kanskje bare er et tidsspørsmål før en av dere blir skamslått? Noen av graffiti-kunstnerne kan vi svare i hvert fall. Ja? Jeg vet ikke, det har vært noen tilfeller sånn da, men det kan utvikle seg feil sånn som det har gjort i statene kanskje sånn sett. Da går det andre veier at de som reagerer på taggerne får seg, ja,
Du kan tenke deg smell eller en bang eller noe sånt. Jo, men altså, hvis jeg kommer ut for bli tatt på fersken, så det virker ikke så store og sterke, selv om det opptrer i flokk, at det ikke skulle være mulig å gjøre noe med dere. Nei, det er ikke så stor og sterk, bare du tør å gå frem på, ikke er redd for å få juling, så går det ganske bra. Det kommer an på om at motparten er modig nok til å være, sånn kanskje han tør å si noe, men om han tør å gjøre noe, det er ikke så sikkert det. Hvis han begynner å... Ja, det kommer en som tør å gjøre noe, så ligger du tynt av han. Det er ikke så sikkert det. Kommer an på hva du gjør, det. Jeg? Eller hva dem gjør, det. Jeg er alt for snill til å gjøre en flue på tre, jeg. Jeg synes det er smakløst, jeg, å ødelegge offentlig eiendom på den måten som dere driver med. Meget smakløst. Benke, du har blitt borgerlig. Lønnum, du også. Kom igjen nå. Her er vi med noe av kjernen av problemet når du spør ut disse gutta, for poenget er jo at det er aldri noen som har gitt dem en hard hånd. De har alltid fått lov til å ture frem, og alle står maktesløse, skolen står maktesløse, og foreldrene og politiet kan ikke gjøre noe, og ingen har ansvaret. For disse gutta har aldri møtt en hard hånd. I det hele tatt, de har aldri møtt myndighetene, at myndighetene mener alvor. De er alle produkter av snillismen og forfall og respektløsheten, hvor man ikke respekterer andres eiendom. Her er det to verdener som møtes, og det mest positive her i dag, det er at sosialistene som er her, plutselig er med i den virkelige verden, som jeg vil kalle det, og sier at dette kan de ikke akseptere. Og der er spørsmålet, er man villig til å ta i bruk noen virkemidler? Er man villig til å slutte å se på at politi og rettsvesen forfaller? Er man villig til å møte disse med en hard hånd og gi dem det språket de forstår? Hva vet du om at ingen av de gutta her har møtt en hard hånd noen gang? Det hører jeg på, det hører jeg på måten de snakker på. Det vet jeg ganske mye om, og det hører jeg på måten. Det hører jeg på måten de snakker på. De har ikke respekt for noen ting. Vi har en bak i trappa der, kom igjen. Særs forrige uke så var det to som satt på trikken. De ble rivet av trikken. En av dem ble holdt nede, slått med maglights i huet av politi. Ble ikke satt ut for vold. Du vet ikke hva du snakker om. Jo, vold er forkastelig det også. Det er så mye politivold blant de politiene er så skikkelig naser overalt. Det som burde bekymre dere, jeg tror at ganske mange kommer til å reagere etter hvert på den oppførselen som dere sitter her og forsvarer. Jeg tror folk ikke vil akseptere dette stort lenger, og da kommer vi over en situasjon med selvjustis og borgervern og andre sterke reaksjoner fra folk, og at det sklir dette helt ut i det totalt rettsløse samfunn, for jeg tror folk er lei å sitte og se på at ingen myndigheter gjør noe som helst og bare lar det skli videre, og så kommer politikerne i programmer som dette og lanserer noen billige gimmikker og handlingskampanjer og gjør aldri noe med det grunnleggende. Om dere går frem med vold, så kan dere gå frem som et godt eksempel, så går dere frem med vold. Men det er jo vold i taggemiljø. Vold i taggemiljø? Hva er det du snakker om, man? Og vet du når vi går og streier på vekk? Er det vold, eller? Det er stor grunn til å anta at det miljøet som tagger i Oslo. Det er stor grunn til å anta at det tagger miljøet. På privat og offentlig eiendom. Ja, Knut Roger Andersen får snakke litt ut. Nei, jeg har bare lyst til å si en ting i forhold til dette med at man blir møtt med vold. Det er stor grunn til å anta at veldig mye av de taggemiljøene som jeg har møtt disse ukene, som jeg har jobbet med dette, er synonymt med vold. Svært mange i det taggemiljøet blir presset av andre taggere til å delta i et ungdomsmiljø. Og det er jo da synonymt med at det er jo ikke helt fremme den virkelighet man faktisk møter i forhold til sånne taggere. Et øyeblikk, Tetzschner. Ja, altså jeg føler jo ikke behov for å delta så ivrig i en debatt om dette er skadelig, om dette er akseptabelt, for etter mitt skjønn så er det veldig enkelt å svare på det. Dette vil vi ikke ha, dette er tilsvinning av fellesrom. Så jeg vil gjerne da... Tetzschner, du har også foreslått at foreldrene skal betale det koster å pusse opp. Ja, jeg mener at den tusenlappen som man maksimalt blir holdt ansvarlig for i dag, hvis man ikke holder orden på sine barn, den er jo helt latterlig. Og for å understreke foreldrenes ansvar, så har Oslo Høyre for flere år tilbake foreslått at man går opp til 20 000 kroner som en ramme for hva man kan bli gjort ansvarlig for, fordi det også vil understøtte foreldrenes interesse på å holde rede på hva barna gjør, ikke minst utover kvelden. Hvordan blir hjemmesituasjonene hvis det er et vanskelig klima mellom foreldrene og de unge, hvis foreldrene skal betale penger for de unges opptreden? Ja, hvis harmonien skal holdes ved like ved at ingen tør ta opp med de unge i det hjemmet, at man begår hærverk for flere hundre tusen kroner, så tror jeg heller det hjemmet er tjent med en viss disharmoni, hvor man altså da får synliggjort at noen må bære ansvar og kostnadene ved denne form for herverk. Og jeg mener også at den kriminelle lavalder skulle senkes igjen fra de 15 den er på nå, fremfor at man vurderer å gå den andre veien, skulle ned på 14, for da får vi også tak i en årsklasse til, som kan stå til rette for sine handlinger. Jeg mener også at konfliktrådene skal bli utstyrt med kompetanse
til å pålegge også mindreårige til å i hvert fall reparere skaden. Om de ikke skal ta straff, så skal de i hvert fall reparere skaden. Vi har utbedret den, vasket bort og så videre. Tetzschner, det Høyre der går inn for, det er ikke en form for formynderskap over familiene, over foreldrene? Nei, det er å understøtte foreldrene. Slik som man roper på barnevernsnemnda i andre saker, fordi foreldrene duger ikke. Alle andre vet at det er noe galt med foreldrene. Hva vet du, for eksempel, om det er noe galt med foreldrene her, for å bruke et sånt ord? Jeg setter merke til doms over det, men politikerne har også en plikt til på vegne av befolkningen å sette standarder for hvordan man vil ha det, og også gripe til de virkemidlene som er nødvendige. Og da har vi kanskje også erfaring for at liberalisering og ansvarsfraskrivelse kanskje ikke er veien å gå, slik utviklingen har vært i samfunnet. Og dette fenomenet har jo også blomstret opp, samtidig med at man på en måte har trukket seg tilbake. Og det som kan skje, det er at rettsapparatets manglende interesse for å håndheve lov og orden fører til at private mennesker som er fornærmet og som føler at man forslummer deres boliger, de kan bli fristet til å ta loven i egen hånd. Og det er også inngangen til et rettsløst samfunn som jeg tror ingen ønsker, og heller ikke de som da har begått skadeverk. Kan Høyre og Fremskrittspartiet være med på et lovforslag mot den type taggmaling og spraying som er omsatt? For det er ingen tvil om at noen tjener penger på at ungdom kan gå inn i en bensinstasjon eller i en farvehandel, kjøpe 10-15 sprayflasker og gå ut igjen uten nøkking. Vil for eksempel Fremskrittspartiet og Høyre kunne være med på å støtte et forslag om å forby omsetting av taggemaling, sånn at man tross alt gjør noe konkret i forhold til det? Ja, hvis du klarer å skille ut hva som er taggemaling, hvis du ikke klarer det, så betyr det at man griper saken alldeles helt feil an, for da forbyr man en lovlig vare som faktisk har et praktisk og anstendige formål. Er det ikke fri? Jeg vil heller da anbefale at vi tar opp en dialog med handelsstanden om å få avlåst disse sprayboksene i skap, for det betyr jo også da at man kan hindre en lekkasje ut i markedet, fordi en god del av dette stjeles jo rett og slett. Det er det ikke kommunen og fritidsklubbene som ofte kjøper sprayboksene? Nei, nå må vi holde oss til dette malingen, for vi har en med oss som tjener store penger på tagging, og det er fargehandler Hans Christian. Vent litt, Vi har med oss fargehandler Hans Christian Martinsen, som tjener tusenvis av kroner på dette herberget. Kunne du tenkt deg å gjemt vekk sprayboksene dine? Det kunne jeg gjort, men nå har jo den fabrikken i Norge som er størst på dette her, de har jo gått og bedt oss å sette disse boksene frem nærmest kassa for at vi skal ha kontroll på det, har vi gått ut i farvandret og sagt. Slik at vi har i hvert fall kontroll på at det ikke blir stjålet. Det med salget, det er jo en helt annen sak, det kan ikke vi gjøre noe med i den forstand. Det er jo dyre disse boksene, så de må jo ha en del penger, den ungdommen, hvis de skal kjøpe de. De som kjøper de betaler dyrt for det, ja. Ja, så ikke tjuveri? Det blir stjålet noe, men noe stort problem er det ikke for farvannerne. For bensinstasjonene, det heter vel at 90% er stjeles av det som brukes, så vidt jeg har omfattet? Ja, det fikk jeg høre her i dag. De tallene fikk jeg høre, og det er nok mer riktig, for i vår bransje, som jeg har undersøkt, i hvert fall her i Oslo, er det ikke noe stort problem. Det er noe, men ikke noe vesentlig. Kan jeg da få svare på spørsmålet fra Andersen? Det, ja, det var et ja-nei-spørsmål. Nei, det var det ikke. Det er ikke noe tvil om... Det er ikke noe, nei, gi deg nå, Per Ståle. Jeg spurte om du kunne si ja eller nei til forbud. Det er ikke noe tvil om at disse handlingene er straffbare, men du kan veta hva du vil av lovforbud. Problemet her er at det er ingen som følger opp lovene. Det er ingen som følger opp rettsvesenet. Og da vil jeg sende spørsmål i retur. Vil Arbeiderpartiet og SV for en gang skyld være med på en skikkelig opprustning av politi og rettsvesen, slik at man kan håndtere disse problemene, ikke bare sende det videre og så si vi har ikke kapasiteten? Vent litt. La oss forutsette at alle vil være enige med Fremskrittspartiet, Høyre, Arbeiderpartiet og SV. Hva er det man vil gjøre? Hvis det er 12, 13, 14-åringer som holder på med sprayboksen, hva er det du vil gjøre? Hva blir tilbake annet enn talemåter? Det første jeg vil gjøre er at jeg vil støtte det forslaget som Tetzschner snakket om her, om at den kriminelle lavvandre aldri må senkes. Okay, men du må også sette i gang videre tiltak overfor disse... Ok, men... Hele folk i fengsel. Man må sette i gang... La oss ta 14-åringen. Vent litt, han er 14 år. Fri hasj og hele folk i fengsel. Man må sette i gang med ordninger hvor de tvinges til å rydde opp etter seg. Tvinges til å lære seg folkeskikk og møter en myndig hånd. Og hvilke ordninger er det den djevel? Ja, dere har sagt det om tidligere. Nei,
Det er ikke noe djeveløy, men det kan da ikke være djevelsk alt som går ut på at de unge må lære seg litt i denne folkeskikk og rydde opp etter seg når de griser til. Hvorfor skal du bare avvise de som en gang? Men hvordan skal du få... Det er jo ikke det som er problemet til verk, så det er jo de som tjener på dette. Profitten Oslo, eller den delen av næringslivet som gjør store penger på det. Der skal man på en måte la det gå. Sosialistisk ansvarsfraskrivelse igjen om at de som driver med dette ikke har noe ansvar. Ingenting nytt til det Arve Lønnum nå sier. Svar på spørsmålet. Er svar på alle typer samfunnsproblemer for Fremskrittspartiet. Det er mer politi. Vil dere for første gang i historien skal vi høre på noen, flere av de omgivet der oppe? Vi siviliserte oss. Det jeg lurer på er, jeg synes det er veldig selvmotsigende det som blir sagt her. Først innledningsvis, så blir det sagt at vi stjeler alle spraybokser, eller de som driver med tagging, kanskje graffiti også. Det blir sagt at de stjeler alle spraybokser. Og nå blir det sagt at han tjener masse penger på at de som driver med graffiti kjøper spraybokser. Hvordan kan det stemme? Kanskje det sier litt om hvordan media framstiller hiphop-miljøet? Vi har med oss en rektor ved en Oslo skole, Gunnar Mandt. Du bare mor nå. Jeg har sittet og hørt på dette, og jeg har lyst til å si et par ting. For det første så synes jeg at programleder generaliserte til å begynne med, da sa at alle barn som driver med tagging kommer fra skilsmissehjem. Det er ikke riktig. De fleste, sa vi vel. Det er det vi har fått opplyst. Det er, synes jeg, bare å henge ut en gruppe barn, og det beklager jeg. Så konstaterer jeg at alle politiske partier er enige om at dette vil ut til livs, og da burde man diskutere hvordan vi kommer dette til livs, i stedet for at man går inn i en partipolitisk debatt og fronter dette. Så har jeg lyst til å si at det er mye kriminalitet som ligger bak dette. For det første så er det som regel så er det spraybokser som er stjålet, eller maling som er stjålet, eller turspenner som er stjålet som brukes. For det andre er det kriminelt å drive herverk på andres eiendom. Og for det tredje så er det vold i miljøet. Det er en kjensgjerning som vi som arbeider med barn og unge har måttet konstatere. For det er mye frykt som ligger i barn- og ungdomsgrupper på grunn av den volden som er i dette miljøet. Det er et lite miljø, men det er et hardt miljø, og det er et vel organisert miljø etter de opplysninger som jeg har fått. Hvordan vi skal komme dette til livs, da synes jeg at samtlige borgere i Oslo og i det ganske land først bør sørge for at graffiti eller tagging, eller hva man kaller det, forsvinner ifra offentlig og private gaterom og offentlig og privat eiendom. En hver som er motstander av dette bør ta malerpøsen i hånd og få det vekk. Og hvis vi alle sammen markerer en slik holdning, så tror jeg vi klarer å trette ut dette miljøet. Men er ikke det bedre å inspirere til nye, gi de flere ledige vegger da? Er det ikke det? Ja. Da blir det flere ledige vegger da, hvis det maler over, gjør det ikke det? Ja, det blir bare enda flere vegger for oss, men for å si helt ærlig, så at det skal forsvinne, det tror jeg blir en stor drøm for deg. Men vi skal heller si noe annet. Det bare... Det kommer tilbake til, for vi har med oss en som prøver å gjøre det positivt. For flere av disse taggerne og graffiti-malerne er veldig talentfulle. Og du sitter her nå og pusler. Jeg vet ikke hva jeg skal si til akkurat det der, men du har tagger i opplæring, du. Til mer meningsfull aktivitet. Jeg er kunstakademi. Jeg samtidig samarbeider med de som sprayer og sånt. Sprayer du selv rundt på VV? Nei. Har ikke sånn talent. Men du jobber med å få taggere over til mer meningsfull aktivitet? Ja. Ja. Skal se på det etterpå. Jeg trodde det var staff du holdt på med deg, men det var jo ikke det. Oi, helvete, jeg er ikke noe graffiti. Men skal vi tenke konfliktrådet? Ja, vi må høre konfliktrådet. Vi har to representanter der. Hvilke erfaringer har man i konfliktrådet? For det er jo ganske mange av disse sakene som kommer til konfliktrådet, er det riktig? Ja, altså vi har hatt en del saker som gjelder tagging spesielt. Vi har hatt lite graffiti-saker. Og det er da ungdom som har lyst til å møte motparten, den de har gjort dette her imot, og får til en dialog som det ble etterlyst her i stad, og også at man da forhandler seg fram til en type avtale som begge parter kan være enige om. Og jeg synes jo det har vært en del snakk om vold her, og sånn
Altså det jeg vet om hiphop-kulturen, det er jo at det er antivold, og det er en bra del av det hele. Også dette her med at det er antidop og antirasisme, noe som jeg også synes er viktig. Men altså utifra mitt perspektiv som konfliktrådsleder, så tror jo jeg at en del av de unge som er i konfliktrådet, i megling, etter det tenker seg litt mer om og ønsker å kutte ut dette her. Og da har jeg lyst til å spørre dere ungdommene, er det greit for en som har lyst til å slutte å tagge og gjøre det, eller er det trusler og represalier? For det synes jeg er viktig å få fram her, at vi avslutter, eller altså prøver å styre det også den veien, for jeg synes det har vært masse politisk debatt her. Ja, får høre hva mener, hva svarer dere? Slutt å, med graffiti, det er ikke noe problem. Slutt å tagge, det er ikke noe sak, ikke sant? Det er ingen som begynner å pese på en kar for at han slutter med graffiti, ikke sant? Det er ikke riktig at det er mafia-tilstander? Nei. Aldri. Hvis det er en som har lyst til å slutte, så slutter han. Han som sitter her oppe som sier at han dreier med det siden 1984, og han har sluttet, har han noen problemer? Nå må høre her. Det er ikke slik at det gir prestisje, da. At dere bruker signaturen for å få prestisje og ta de dristigste byggene og kanskje før de andre. Ja. Er det riktig? Det er mange som holder på sånn nå. Det er to forskjellige måter å drive med graffiti på, ikke sant? Det er noen som bomber, og det er noen som lager kunst. Jo, men dette, når man får prestisje, blir ikke det en viss avhengighet av miljøet det? Ja, det kommer an på hvilken side av miljøet du er på, da. Ja, når du er på kunstnersiden, da, ungdomskunstnersiden. Ja, det er ikke så veldig mye å si hvor du lager graffitien din, da. Du brukte uttrykk å bombe. Hva betyr det? Det betyr å tagge veldig mye. Hvor mange ganger om året får skolen din bombeanslag? Ja, det siste halvåret så har vi vært utsatt for 9 såkalte bombeangrep, og da er det tagging i et omfang av flere hundre kvadratmeter hver gang. Og det koster å rette opp hver gang? Det er en stor arbeidsinnsats fra vaktmesters side som ligger bak dette, og på siste året så har vel han brukt et par hundre timer, tenker jeg, og vi har vel brukt maling for en 8000 kroner for å utbedre dette. Slottsveien! Bomba avkommunen gjennom 20-30 år, slik at den ikke ser ut og raser ned i hodet på elevene. Det er vel mer aktuell bombing enn noe skrift for det. Det er ingen som blir slått ihjel av litt spray. Svare på hvor voksent det er å tagge eksempelvis kirkegårder. Er det voksenslåsvent? Det sto det i avisen at det var gjort flere steder i landet. Hvis det sto i avisen, så er det garantert ikke sant. Og det er ikke så særlig voksenslåsvent. Men en ting er på dag. Slottsveien, han ønsker herverket, han ønsker at det skal bli... Det skal jeg spørre Slottsveien om. Du som er så glad i tagging, hva kan du få en... Nei, jeg synes tagging er jævlig stygt, ja. Helt håpløst. Hva hadde du sagt? Hadde du forsvart det hvis jeg hadde tagget ned bostaden din? Hun... Nei, da hadde jeg slått dem i hjel. Hun sa det helt riktig. Det må folk fra skoleverket til for å si noe riktig. Legg merke til at dette her minner jo om diskusjoner om verdenssituasjonen. Det vil alltid være noen parter som tror at man løser verdensproblemet ved å bombe den ene parten. Så er det noen som retter søkelse på de som er viktige. Foreldrene, foreldrene, foreldrene. Voksen, voksen, voksen. Ja. Vi må nå stille oppdrageransvaret til de voksne. Ja. Sånn. Ungdom har rett til å være gærne. Jeg vil jo gi deg et poeng. Jeg vil gi deg 10 poeng for den du kommer der. Er det ikke et større problem, rektor Brandt, at skolene holder på å rase ned i hovedet på eleverne enn at det blir sprayet litt? Det er klart at hvis forfallet kommer så langt, så er det et stort problem, men det er jo ikke det som er debattema her. Det er heller ikke realiteten i Oslo-skolen at skolene raser ned i hodet på elevene. De aller fleste skolene i Oslo er pusset opp og i meget god stand. Kan vi ikke bare, for det var en ting vi ikke fikk svar på fra konfliktrådene, David Cox. Dette, hva er det man avtaler med de som kommer i konfliktrådet? Hva er konfliktrådet sett som vilkår? Nei, konfliktrådet setter ingen vilkår, bortsett fra at man må være villig til å møte begge parter og gå i en dialog. Men det er partene selv som finner frem til avtale. Ja, hva er det man pleier å komme frem til? Ja, den gjengse avtalen er at man inngår en slags form for arbeidsavtale, hvor vedkommende som har tagget eller gjort skaden, rydder opp for seg enten med å fjerne sin egen tagg eller fjerne noe annet. Vedkommende selv skal gjøre det. Vedkommende selv gjør det, ja. Eller man betaler en erstatning.
i trappa der. Kan du love nå at sporveien skal få være i fred i fremtiden? Nei, det kan jeg garantere, men når du går opp med en kjedelig husvegg, er det ikke penere å vise der? Er det ikke penere å se noe sånt på en grå vegg, i stedet for en kjedelig vegg? Jo, men det må det som eier veggen få bestemme selv. Hva det synes er pent. Du kan ikke bestemme hva andre skal synes er pent. Men det er ikke bare de som eier veggen som får se det? Nei, alle andre får se det. Hvem, ble du spurt om å se et stort SAS-fly, Boeing 757, når du reiser på 37-bussen etter byen? Ja, men problemet at de som... Det har jo en viss funksjon, da. Han tok ikke den bussen, Per Sove. Han satt opp reklameplakater ulovlig over hele byen. De har ikke fjernet det med, da. De har stått på fjerde året. Det er ganske ille, det, jo. Du skal få... Det er det de har gjort. Stig Kolstad, du har hatt en stor artikkelserie om tagging og problemet. Hva er det som ligger bak efter den følelse du har fått? Nei, det virker som om de som driver seriøst, og sånn som han bak her kanskje representerer, blir litt ødelagt av taggere. At verk som dette her, som er bombing, som de kaller det da, som man faktisk... Det er en kunst, det der. Noe av det er vel... Kunst. Her kan man finne noe som man liker, men samtidig så kan det her sånne graffiti-tegninger bli ødelagt av tagg. Så tagging er ødelegging? Tagg er ødelegging. Det er ingen som tagger over et graffiti. Det vet du sikkert veldig godt har skjedd. Og det som du sa i stad om at kirkegård ikke tagger, da vet du ikke alt. Jeg har forstrykt. Det finnes Uranienborg. Uranienborg kirke er blant annet rammet av tagging. Ja, vi vet at både... Og det var ikke pent. Nei. Det er ikke pent. Vi vet at kirkegården og kirken er vi tatt av taget, men jeg må gi publikum svar på spørsmålet som de har vært så snille og svart oss på. Nå skal det få svaret. Vi spurte jo om foreldrene til barn som driver med tagging må koste det koster å rette opp igjen etter herverket. Og da sa 75% av våre innringere ja, foreldrene til barna bør betale det koster å pusse opp, og 25% sa nei. Det har vi kanskje en liten tegger på lur i under senga det da, vet du. Jeg har ikke noe under senga. Nei, men jeg vil ikke høre mer på dine forslag nå. Jeg har ikke min godt forslag. Jeg vil ikke høre på dine gode forslag mer i kveld, Bauge. Jeg har hørt nok. Nå er det Michael Tetzschner som har bedt om ordet og får det. Ja, det vil jeg avslutte med å si at... Vi er jo enige om at dette er samfunnsskadelig, og at det er et problem som må løses, så derfor vil ikke jeg, for å komme tilbake til den utfordringen fra Andersen i sted, her og nå avvise et hvert ærlig ment forslag på å bekjempe dette, men vi må diskutere det ut fra hva som virker effektivt. Oslo Høyres bystyregruppe ønsker å registrere alt skadeverk som er gjort på privat og offentlig eiendom, og oppfordrer alle til å gi melding til Oslo Høyres bystyregruppe Rådhuset, slik at vi kan få en full oversikt og registrering som blant annet kan gi oss muligheten for å komme i dialog også med andre partier om hvordan vi på en effektfull måte får dette som er ganske uverdig for enhver storby. Kort, Det er startet et arbeid. Vi har hatt mange møter med bensinforhandlere om mulig for montering av montere. For tjuveri er et problem. Vi har hatt møter med Handelsstandsforeninga, med skolene for å gjøre noe der, for å møte ungdommen der de er, og med Miljøverndepartementet for å se på restriksjoner. Og det kommer utover våren en offensiv for bekjempelse av tagging, og styrking også på skolene og på fritidsklubbene, som gjør mulighet for en del av disse ungdommene å gjøre noe mer meningsfylt enn å tagge, hvis de vil. Men det må nok gjøres litt mer. Ja, men det er i hvert fall godt i gang. Da må vi takke for i kveld, for tida går mot slutten. Så kommer det forslaget ditt da, Bauge, på overtid, for nå er tida ute. Takk for i kveld. Hvorfor kan ikke taggerne tegne sånne plakater og gå ut på det offentlige og få lov til å lage en sånn kunst på den grå veggen, i stedet for å gjøre all den her verket? Takk.